Dette I kveld med Ylvis-bilen, som vi pleier å kjøre med hver gang vi skal ha sending. Så kjører vi en liten runde fra TV Norge, og så ned I sentrum. I den bilen her, da pleier jeg å, siden jeg lengst, så pleier jeg å tilbakerst og ligge sånn her. Så pleier jeg alltid Vegard å sitte der. Kalle der og Bård der. Sånn har vi det. 2 måneder. Vi må komme over her etter. Ja. For det ikke det sånn. Ja. Vi må bare få de inn. This is the official I kveld med Ylvis trailer, car, bus. Yes! Yeah. Dette her jo Mercedes Sprinter 159 CDI. Faktisk. Har du kjent den bilen eller? Denne her? Ja. Det Sprinter? En Sprinter 159 CDI. Ja. CDI står for? Farthest away. Control diesel injection. How fun. Controlled diesel. What are we rhyming with exactly? Controlled. You're rhyming with cheat, probably. Chew it, treat, right? Eat. Yeah. You're probably rhyming with eat. Eat, yeah. Something like that. Could rhyme with what? For the, Translation? So you what? can say Li Wan Bao. Ja, vi tar det. Li Wan Bao? well, you can't and find a rhyme in English. You're weak, but it's very hard. No, but does it rhyme anyway? Yeah, we're trying to rhyme the English where you rhyme the Norwegian, so we Do we? match the rhyme and the No, we don't rhyme the Li Wan Bao. What do they do there? The final word is Chinese, right? Setebelte, folkens. Yeah, The final word is Chinese. And we should keep it Chinese, like the Yeah, final. we're trying to find something. So maybe we could find, if we hook up with some Chinese people. Any Chinese people out there? Can we hook up with some Chinese people? Forgive me for not understanding. Yes, but something in our song rhymes with ow. Does it? Li Wan Bao? No, I don't think so. I think that's unrhymed. Ja. We don't rhyme. We don't rhyme in Norwegian either. You do in the song. We do? Ha belte på. Jeg har belte på. Jeg har belte på. Du har også et forbilde. Jeg er jo mister. Mister forbildet 2000. Nei, det er Call Stanley Lemon. No, Stanley Lim. Sorry, you're not trying to... Sorry. Jeg Vegard nominert til årets form. We don't wanna... Ja, men man Har du sånn setebelte? Translating Chinese. Så det for å sitte I midten? Ja, du har det. Fordi vi litt viktigere. Og... Nei, så jeg har bare sånn sidekick-belte nede I hoftene. Ja, sånn det. Ja, hvem det? Nå kan vi ta en Q&A, kanskje Ok. det? Hvis du har fått noe. Skal bare ta opp. Men en liten Q&A først. Telefon. Hvem I et luftfartøy må ha 3-punktssele? Alle. Pilot Ingen. not in command, but pilot flying. Alt feil? Ingen? 3-punktsele. Ja. Besøkende I cockpit. Ikke besøkende. De tar alltid imot besøkende I cockpit. Vi tar veldig sjelden imot det. Men Jeg tipper ingen. Ikke de cockpitene jeg har vært I, for å si det sånn. ja, Okay. hvis du bare innom, så må ikke du ta på beltet. Men kom igjen da, svar da. Nei, det 3-punktssete. Ja, 3-punktsele. Babyer. Funksjonshemmede. Nei, det Det er ikke 3-punkts. går, restriksjoner Ja, men er jo I på vanlig inndeling I flyet, ikke? De som sitter bakover. Bak. Det er ett ord. Ingen. Nei. Det har jeg sagt allerede. Nei. Det har jeg sagt. Noen. Noen jo riktig, men det jo veldig Afroamerikanere? Nei, det gjør det ikke. Hva skal... Hvilke personer I et fly må ha 3-punktsele? De som sitter I flyvertinnene. Ja, nå begynner å komme inn på det nå. Det er ett ord jeg ute etter. Crew. Ja, Cabin crew er to ord. crew bra. Purser. På norsk... Mannskap. Jeg har ikke hørt at du her engang. Jeg sa til og med de som sitter bakover, og det jo alltid cabin crew. Ja. Sa du crew? Oi, der bildet av Bård. Oi. Men cabin crew ikke riktig. Det blir lem. For piloten også. Så crew liksom alle, sant? Wow. Jeg spør om dere har dere like mye oversikt som meg over hvor I byen bildet av dere på de... Det lite jeg kan si, men det tror jeg ikke. Har dere ikke? Jeg vet at du har på den. Jeg har I hvert fall på Arkitekteriets plass her I Oslo. Skal ikke vi ha Q&A? Jeg vet mer om han du har enn jeg har. Ja, og Nationalteatret og Bergen sentralstasjon. Er de I Bergen også? Ja da, jeg I Bergen nå.
Magnus, hvem liker du best av Bård og Vegard? Det kan dere gjette dere frem til. Ja, vent litt da. Kalle, hold rundt pulsåren hans, og så tar vi sånn løgndetektor, sånn klom til kaffen, en tommel opp, tommel opp. Okay. Hvem liker du best av meg og Vegard? Ja, det er du skal gjøre som en tommel. Bård. Ok, skal vi prøve å finne noe til dere da, selv nå var det veldig mye til meg her. Are you guys tired yet? No. Great. Skulle du ikke gjøre det på alle? Nei, det er kjedelig. Er du Steven? Hæ? Er du Steven? Nei, Steven. I'm Steven. Ja, men Steven. I'm Steven. Steven. I'm Steven. Hva heter hunden til Bård? Mini! Og hvordan er den? Hvordan? Er det sånn gemytt, liksom? Ja, det står ikke noe om. Det må jo være det de mener. Bedre enn det forrige hunden som bare døde på egen oppfordring. Av Steven. Fortell om døding. Ja. Vi skulle flytte til Oslo. Hadde ikke noen plan for hvordan den hunden skulle bli med. Vi skulle flytte til leilighet, så jeg hadde ikke lyst til å ha med en hund som var vant til å gå ut i skogen, sånn at plutselig måtte bo i en Oslo-leilighet. Så en dag, helt uten... Ja, en uke før vi flyttet, så valgte den hunden å dø. Og mine barn tror meg vel enda ikke helt når jeg sier at det bare skjedde av seg selv. Det er vel ikke bare dine barn som ikke tror det. Nei, men det er helt sant. Så dine kolleger? Mine kolleger, han døde for 26 000 kroner. Hvor mye har det kostet å avlive? Sikkert mye billigere for gjensidige. Når står dere opp i morgen? Ja, vi står opp ganske 6? tidlig. Er det 6? Vi blir vel vekket, så vidt den er bekjent. Ja, det blir dere. Ikke jeg. I 6-draget. Du får sove ut på, du. Ja. Jeg sover ut på i dag. Jeg skal ikke noe sånn... En litt frisk sidekick vi får, så litt sånn slappe... Men har ikke vi noe sånn tid på døgnet der vi kan ligge ned på litt og ta det som våre foreldre kaller en dubb? En dubb? En dubb. Jeg blir ikke jeg blir trøttere av dubb enn vanlig. Jeg hadde dubb i dag. Det var ganske digg. Neste spørsmål. Ja. Ikke er du sur nå? Can you guys send a hi to Brazil? Hi to Brasil, como estás? Tudo bem. Gosto do Brasil. É país muito bonito. Muito bonito, tem tubarão. Tem todas as coisas, praias, árvores. Coisas de fazer. Acho que é muito fazer que ter. Cuidado com as árvores, por causa de deforestation do Amazonas. Deforestados. Deforestes. Ok. Para fazer de papel, para livros, outras coisas. Em todo, nos gostas muito do país. Agora vamos cantar canção. Canção, né? Canção portuguesa. Kan dere fortelle litt om... Já tirei a pau no gato, mas o gato, não morreu, Dona Chica, admirou, si, tuberu, que o gato deu. Miau! Er det fordi dere har bodd i Angola som var okkupert av Portugal? Var det et spørsmål? Ingen kommentar. Will Bard ever consider dyeing his hair platinum blonde? Yeah, sure. When I move to LA, I'm gonna fucking cut it short and dye it. Are you going to move to LA? No. What music do you hear? Seems like you have a good taste. What? What music do you hear? Traffic? There's no music in this car. Nei, Nei, nå har vi kjørt forbi bildet av meg. Kan vi snu? Vi skal bare... Nei, vi tar det. Vi har 24 timer på oss. We like music. I like music. That is good. All kinds of music. Music that Would you touch come me. to England? Yes. Would you, guys? Yes, we would. We would come to England. We would come to England. Great. For free food. Why this not work? There. 1 time gått, bare 23 timer igjen. Er det noen som skriver? Skal det bare 23 timer her nå? Ja. Heller gå fort. Sidekick-humor. Døgnet rundt. 24/7. Skråblikk AS. Hallo, mitt navn er Kalle Hellefransen Skråblikk. Devold. Nei! Williamson. Devold til kaffen.
Kaller de deg Kalle fordi du er kald, eller kaller de deg Kalle fordi du bare heter Kalle? Neste spørsmål. Det kan flere kan sende inn spørsmål. Kan Vegard forklare forskjellen på et gyroskop og et akselerometer? Oi. Gyroskop, akselerometer. Nei, det er jo to helt forskjellige ting. Det kan båt til og med. Betimelig spørsmål, skal du meg. Et gyroskop. Det er ikke et akselerometer. Et gyroskop, det er en innretning som på grunn av sine, hva skal man si, sine egenskaper står helt i ro i verden. Den har en såkalt gyroskopisk rigiditet. Og er ikke det gøy at når man skal snu på ISS, International Space Station, er ikke det da man styrer? Jo, da lager man en gyro. Ja, lager man vet du hva, dette kommer til å ende med masse sånn her. Alle trøndere kommer til å sende meg. Jeg tror ikke at undertegnede har studert teksten på NASAs infrastruktur til tilstrekkelig grad. Jo, men denne ingeniøren her har faktisk en satsing fra Wikipedia på nåværende tidspunkt viser at gyroskopisk presisjon ikke brukes, men derimot gyroskopets egenvurderende selvinnsiktskraft. Nei, det er faktisk gyroskopisk presisjon som brukes. Du må bare huske å malplassere kraften som initieres med 90 grader i forhold til den kraften som vi vil hente den ut, ja. Det vil si at hvis du trykker på noe i dreiemomentets akseretning, så vil den forskyves 90 grader før den får sin virkning. I spinnretning. I spinnretning, ja. Men det kommer til å komme. Det kommer til å komme. Men vi driter jo i det. Ja, nei. Så forskjellen på gyroskop og sånn, gyroskop er noe som viser hvilken hva heter attitude? Attitude du har i forhold til gyroskopet som er rigid i forhold til rommet, vil aldri forandre seg. Et akselerometer viser bare hvor mye kraft som blir tilført i den retningen eller den retningen. Ikke den og den, det er jo samme retning. Så hvis du har tre gyroskop... Det er gøy å høre på den lange utgreiningen. Vi har veldig god tid. Ja. Jeg ble bedt om det. Dere har et nytt spørsmål. Ja. Jeg vil bare legge den her. Hvilket engelsk fotballag heier dere på? Tottenham Spurs kødder. Stoke Portsmouth. De to. Best for dere er at det er Manchester United, og der kan du gi gladnyheter. Best for dere. Jeg kan jo... Hva er sanksjoner hvis det er Stoke Portsmouth? Men hva sa du, Magnus, at der kan... Da kan du komme med en gladnyhet til Ukjent, som har sendt inn spørsmålet. Kjære Ukjent, jeg vet alt om ManU. Det er my life. Så du kampen på søndag? Nei, jeg fikk ikke sett den, men jeg tror jeg vet hvordan den endte. Van Gaal begynner å få sving på sakene. Ja, nå er det sving på sakene. Og det at det ble jo... Var det der det var sånn helspark? Nei, glem det. Det var Milan som gjorde det. Du og Milan. Det er bare Milan. Vegard. Herrera. Er det et kjøp du støtter? Jeg synes det kan falle alle veier. Han er jo en bra spiller, men det spørs om han passer inn i spillestilen til. Falcao da, kort om Falcao. Tror du han... Falcao er jævlig bra. Han er jo en midtbanespiller. Litt mer... Nei, men han er tradisjonelt sett ikke det, men han tror kan fungere som en midtbanespiller. Hva kan du si om venstreslegen hans? Hva kan du si om venstreslegen hans? Venstreslegen hans er bra. Han har slegge, altså. Han er ikke venstre, tror jeg. Nei, så hvis det er noe om ManU, så er det bare å spørre meg. We will overcome. Vi heier på Liverpool, jeg og Kalle. Liverpool!